Er vi her igjen da? Ja, det det. Stund siden sist nå. Da var vi tappere da. Ja, vi stod sterkt, gjorde vi. Da kunne vi klart hva det skulle være. Ja, vi var jo tre den gangen. Ja, Egon var jo liksom en av oss. Men fra nå må vi kjøre duett. Ja, vi greier nok aldri i Norges Bank. Nei, kanskje ikke sånn med det samme, men... Ja, man vender tilbake til åstedet. Herne lider kan hende av nostalgi. Nei, vi bare står og beundrer arkitekturen. Ja, ja disse tykke murene, de bygges for evigheten, Hermansen. Hvis det gamle murer dere interessert i, burde dere heller ta en siste titt på botsfengselet før det rives. Hva? Botsen? Rive botsen? Ja, men hva skal... Vi møtes nok, mine herrer. I'm going to go to the hospital.